Hallo alle sammen. Velkommen tilbake til Smileys Gaming. Og i dag vil jeg komme en kjapp liten video. Det er det at jeg har blitt svindlet av Spaxi the MLG. Jeg vet jeg ikke pleier å si dette, men han fortjener hate. Han fortjener sørme hate. Han sa sånn, ja, vil du få en gratis Minecraft-server av oss? Jeg vet, mobb meg for at jeg spiller Minecraft, jeg bryr meg ikke. Men uansett så gir han meg aldri noe details for hvordan jeg kommer inn. Så plutselig en dag sier han sånn, nei, du kommer ikke inn på denne serveren. Fordi at du har ikke kommet inn på den på så lenge, så da sletter vi han. Må du betale penger for å kunne bruke han igjen. Så han driver og svindler, jeg skal linke Spaxi the MLG i beskrivelsen. Vær så snill. Jeg måtte bare si det, sorry. Bare de som ikke bryr meg ikke, jeg måtte bare få det ut. Uansett, tusen hjertelig takk for at jeg så på denne videoen. Legg gjerne en like, abonner, så snakker vi i neste video. Smiley.